Det er det som ligger på en foreløpig tredjeplass. Og det er Ålesund sin tropp 2. Alle kule drakter de jentene her hadde. Det var litt is her, men satt seg på det tar seg inn, ja. Utfordringen med tropp er jo å samkjøre seg, og at alle vet hvor man skal kaste og hvor man skal ta imot. Nå går det dessverre litt mange staver her, så det er ikke helt heldig. Man får jo poengtrekk for stavene. Dommerne gir karakterer, så blir stavene trekt fra i sekretær. I sekretariatet senere.